Hei igjen, og velkommen til Vanja Strikk. Jeg helt på slutten nå av strikkingen av genseren Solsnu. Og den har høy hals, høy dobbel hals. Så den her nå par 23 cm omtrent lang, eller høy, kall det hva du vil. Og nå skal jeg felle av. Og ettersom denne halsen skal brettes ned, sånn, så ønsker jeg at avfellingskanten her skal være mest mulig elastisk. Jeg ønsker også at den skal være pen. Så nå har jeg sittet og fiklet litt da, og prøvd å finne ut av hvordan jeg kan få den til å bli fin, og kanskje også gjerne litt slitesterk når det kanten på et plagg. Jeg har sett på mange videoer av elastisk avfelling, og det mye bra. Og så tror jeg kanskje at jeg har klart å finne på noe nytt, som jeg synes ble veldig fint. Men du får se videoen, og så får du se hva du synes, og kanskje har du en teknikk som du liker å bruke bedre. Eller kanskje tenker du at «Oi, dette var gøy, dette var nytt», og da bruker du denne. Jeg skal altså felle av, jeg vil gjerne felle av elastisk. Og nå vil jeg først vise hvordan jeg har sett det gjøres før. Og det gjerne variasjoner av at man strikker en maske, gjør et kast og strikker en maske til. Og så tar man kastet med den bakerste masken og trekker over den første. Da får man en elastisk kant fordi at man legger inn mer tråd, ikke sant? Man legger inn en ekstra maske. Og det samme da med at du kan her ta et kast. Tok jeg den motsatt vei siden det på vranga. Strikke en vrang og trekke over masken, og at det sånn det foregår. Jeg har prøvd å gjøre det. Dette her den sjette modellen jeg strikker av dette designet, så jeg har prøvd meg frem på forskjellig vis. Men jeg enig med meg selv om at den måten jeg har funnet frem til den jeg synes penest. Fordi at når jeg gjør disse her kastene, så synes jeg det blir sånne små hull imellom. Og jeg har lyst til å ha en litt tettere avfelling. Og jeg vet at det finnes mange måter å gjøre dette her på. Altså. Så hvis du nå sitter og tenker at ja, men min måte kjempefin, og da blir det ikke sånn fordi at jeg gjør det sånn, så er det godt mulig. Det helt sikkert helt riktig. Og jeg har sett mange måter, men av de måtene jeg har prøvd å felle på med elastisk avfelling, særlig de måtene da med kast, så synes ikke jeg at det blir fint nok når jeg gjør det i hvert fall. Så det jeg har sittet og fumlet med da, det at jeg gjør følgende. Jeg starter felleomgangen med å strikke en maske. I dette tilfellet så er det en rett maske, for jeg strikker dobbelt vrangbord, altså to rett og to vrang. Og så tenker jeg at det handler jo om å legge inn en ekstra maske, eller lage litt mer rom imellom maskene her. Så jeg vil da, på neste maske, så vil jeg stikke pinnen ned i masken nedenfor. Nå skal jeg gå enda litt tettere opp her. Altså, jeg har en maske på venstre pinne, men jeg skal stikke høyre pinne ned i masken nedenfor den pinnen. Og så strikker jeg en maske der, uten å slippe den av, bare holder den på, og så strikker jeg rett i den masken som egentlig står på pinnen. Da har jeg altså strikket to masker i den ene. Så tar jeg den første av disse, den som jeg strikket i masken under, og den bakerste masken, og så trekker jeg dem over. Neste maske er vrang. Da legger jeg tråden foran arbeidet, og så strikker jeg pinnen inn i masken under den som står på pinnen. Strikker den vrang, uten å slippe den av pinnen. Tråden fortsatt foran venstre pinne, og så strikker jeg den masken som står på venstre pinne, også vrang. Da har jeg strikket to masker i en, vrangt. Så tar jeg den mellomste av de tre, da, og den bakerste, trekker dem over den første. Justerer jeg tråden litt underveis. Neste maske også vrang. Tråden foran arbeidet, stikker høyre pinne ned i masken under den som står på venstre pinne. Strikker den vrang. Og så strikker jeg masken som står på venstre pinne vrang. Altså to i en. Og så trekker jeg de to bakerste
over den første. Neste maske rett. Stikker høyre pinne i masken under den som står på pinnen. Stikker den rett, uten å slippe den av pinnen. Og stikker masken som står på venstre pinne rett, og slipper dem begge av samtidig. Da de to som er strikket i samme maske, de står jo ganske tett. Men altså når jeg skal felle av, så tar jeg de to bakerste og trekker den over den første. Da skjønner dere, skal jeg gå helt inn på her. Da får vi en avfellingskant som er pen, den er ganske tett, den er elastisk, og ikke minst hvis du strikker med garn av for eksempel typen platelopi da, som er et uspunnet garn, da vil det bli enda mer slitesterkt fordi at du får disse her nesten dobbel avfelling. Så den blir en litt tjukkere kant, men den ser pen ut, og i og med at de skiller da, mellom vrangmasker som jeg strikker nå, og rettmasker over rettmaskene, så vil du også se at det følger ribbestrikken da, eller vrangbordstrikken. Skal vi se, skal jeg gjøre litt sånn. Nå bare trekker jeg ut. Helt tett innpå, skal vi se hvordan dette ser ut. Helt tett innpå. Her ser du altså dobbelt, og på andre siden så er det også dobbelt. Du får litt sånn knuter over vrangmaskene her, og så legger de seg pent på skrå over rettmaskene. Jeg synes det gøy, ja. Og så, nå skal ikke jeg ta hele omgangen da, men når man bretter ned da, ned denne halsen her sånn, så blir den elastisk og fin, og den føyer seg på en måte fint rundt da, som en sånn bue. Så den er ikke, den er fin altså, jeg er kjempefornøyd. så det var dagens mestring dere. Jeg er veldig glad i den kanten, kjemper jeg. Nå ble det ekstra fint. Men det var det jeg skulle vise deg nå, så må du ha masse lykke til med ditt eget prosjekt. Jeg håper du setter pris på denne lille delingen min av de her små finurlige teknikkene jeg finner frem til underveis. Og så håper jeg at du tar dem i bruk både på mitt design og andres design. Jeg ønsker deg masse lykke til med ditt eget prosjekt. Hei så lenge!